Nei, nå er jeg så klar for skirennatt. Attattattattattatt. Jeg tror jeg tar på meg den lua her. Og så kjenner jeg det så i buken. Selv for hvert et skirenn jeg skal gå, så kjenner jeg det så i buken. Ja. Og så er det bare å make på til du kjenner mjølkesyre helt opp i hæsjen. Ja, men det er virkelig sånn det føles. Lua her er på huggu, og så tenker jeg nå på at det Krista Permakoska, han var da surna i låra. Kapasjeng, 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 kapasjeng. Han var da surna i låra. Så tenker jeg nå på om det er noen som helst som kan slå meg i skileipa. Den eneste jeg kjemper, i hvert fall, det er at han kan bli sleden til nissen med sleden. Nissen ringt han, fan du forstår. Kan du hjelpe til å dra sleden i år? Jeg tror andre flå her. Jeg elsker å se på deg gå på ski. Fryd for deg gå. Jeg takker for det. Og så får jeg nå håpe at Fossesholm og jentene greier å prestere såpass, så det har nok å bjuda på meg mot spesielt svenskene da, i de kommende VM. Ja, det fabler vel du om, Therese, da. Jeg trenger noe julemat nå, for å få denne hæsjen som havner nedi butjen.